Det er stille rundt kjøkkenbordet til den snart 90 år gamle Finn Aas på Torshov i Oslo. I 63 år var han lykkelig gift med kona Hjørdis Sylvia, men etter at hun døde er hverdagen ikke lenger den samme. Det var nesten den fineste stund på hele dagen, da vi satt ut på kjøkkenet, og der satt vi på hver vår side av bordet, og så sa vi en hel del sånne tull og sånne. Så det moret oss begge to, og vi hadde det veldig fint sammen. Men etter at Finn ble med i prosjektet Noen å spise sammen med, har hverdagen blitt litt lysere. Hver tirsdag får han et par timers besøk av Tilde. De spiser middag sammen, prater og hygger seg. Det er hyggelig å se deg, Tilde. I like måte. Ja, da. Jeg kan sitte når jeg har slappet, ja da. Ja. Ja, da. Bakgrunnen for prosjektet var at Nasjonalforeningen for folkehelsen ville starte tiltak som skulle være til selskap og hjelp for ensomme hjemmeboende eldre. Finn selv har mye kontakt med familien sin, likevel betyr prosjektet svært mye. Det har veldig, veldig stor betydning for meg, og det er en veldig oppmuntring for meg som er alene, og så at det kommer et menneske på besøk til meg som jeg kan sitte og prate sammen med, og har det veldig hyggelig sammen. Men jeg har ikke tenkt å ta kjæresten ifra henne da. Du skjønner det, at han faste legen som jeg bruker, ja. Han bare ser på datorskjermen sin. Han. Jeg vet. Jeg vet ikke om han finner ut all verden på denne skjermen sin. Ja. Han spør jo nesten aldri om noe. Foruten hjemmeboende eldre har Nasjonalforeningen rekruttert frivillige matvenner i alderen 19-80 år. Disse matvennene får egne kurs der de lærer om aldring, ernæring og etikk. Jeg leste om prosjektet tidlig i høst, og min bestemor, som jeg har besøkt veldig ofte i alle år, hun døde i sommer, så da fant jeg at det var en fin mulighet for å få kontakt med eldre. Så derfor meldte jeg meg som frivillig matvenn. Det å se Finn glad hver gang jeg kommer, det er vel det som blir veldig betydningsfull for meg, at du gleder et annet menneske. Så blir jeg veldig glad selv også, fordi han blir så glad. Ja, det var hyggelig å høre. Ja. Der ser du meg i fullt arbeid. Få se. Er du sammen med turistforeningen? Eller? Ja. Jeg flyr ikke og beiser hyttene til folk.